Stavanger, the most beautiful city in Norway. Ja, været i Stavanger, det har jo blitt bra igjen det. Hvis du holder temperaturen unna da. Det er jo sol fra... Det er ikke skyfri himmel. Men det er jo ikke galne værforhold. Temperaturen skal nå komme opp over sånn 10 grader så vidt nå i løpet av noen dager, men... Det er ikke akkurat direkte den varmen vi har her i Merida i Spania. Hvor disse videobloggene fysisk blir laget, da. Skjønt, i dag har vi fått litt regnvær her. Det liker vi jo ikke, da. Så sånn sett så ser det jo finere ut i Stavanger. Jeg håper alle sammen i Stavanger nyter dette her. Så får bare håpe at temperaturen også snart stiger. Sånn at det går an å få, skal man si, full nytelse. For fint ser det jo ut når det ikke regner i Stavanger. Se her. Ingen regn i dag, og enda bedre i morgen. Så vi får håpe at det blir begynnelsen på en fin tid i Stavanger. Ha det riktig godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter det skap. Og det heter det skap. Det heter det skap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, du er ikke lov veldig.